Kodaksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Det er fredag 24. juli. En dag som normalt skulle vært nydelig, der er flott vær ute. Men vi sitter nå bare her og koper og vet ikke helt hva vi skal gjøre. Jeg er i hvert fall ikke i form til å lage noe kaffeblokk. Jeg har forsøkt alt jeg kan for å finne ut av dette her redigeringsprogrammet når jeg får opp en lydfil. Og trykker på den, så blir han ganske riktig grønn. Men i det jeg slipper han, så blir han gul igjen. Og mens jeg holder på han, og han er grønn, så kommer det ikke opp noen forslag om noe fading eller noen ting som helst. Og hvis jeg forsøker å flytte den, så blir den gul med en gang. Så de kan ikke flyttes. Det er det bare lyd som er rippet ifra en video. Og mye av musikken min er jo det. Den kan du plassere akkurat der du vil. Men musikk ifra lydarkivet kan hverken plasseres der du vil, eller fades. Jeg lagde en håpløs videoblogg i dag med et elendig lydmiks. Så dere får holde ut med det. Men jeg får bare ikke til å flytte og fade lydfiler. Det går med rippa videolyd, men ikke med lydfiler fra lydarkivet mitt. Dere får ha en koronafri dag, så får vi se hva tid jeg klarer å få lagt en kaffe i blokk. Ja, nå nærmer det seg jul. Det er 24. i dag, det er bare kun kort tid. Men det er ikke så mye å tenke på her. For dere ser så er det blå himmel og relativt bra vær. Jeg tenkte vi skulle se om vi kunne finne oss en bar med godt smittevern. Ligger oppi her. På oppsiden her så har de foretatt en kontrollert avbrenning av en del av det tørre graset. Men du kan jo sakte lure på hvorfor de ikke har tatt alt. Men det gjør i hvert fall faren mindre. Men vi skal opp bakom det grusomme bygget der. Det er rikets sal. Kan dere forstå et sånt til lov? Jehovas vittne. Altså, det er jo så djevelskap at i Norge får de statsstøtte. Statsstøtte for å drive barnemishandlingen sin. Det synes jeg er merkelig. De sier hva skal. Ja, men nærmere spør Prada. Jeg sier det beste. Jeg er midt i bilden nå. Ser ut som det ikke er et menneske. Ute på bordene. Det vi får se på, det er om bartenderen bruker maske. Det er et minimumskrav. Og så må de bruke masse sprit på bordet. Bordet og stoler skal sprites hele veien. Men det viktigste er at bartenderen bruker maske. Så nå får vi se. Vi nærmer oss, og det er ikke folk der. Og der er et menneske som sitter der. Ja. I den store kontrasten så ser det ut som det ikke var noen. De har jo en veldig bra plass her også. Jeg vet ikke hvor det er best å sitte. Jeg har ikke anelse. Jeg prøver her.
aviser. Det var jo rart. Men jeg ser han bruker i hvert fall masken da, tenderen. Så langt så ser det jo i og for seg greit nok ut her da. Det er rent på bordene, og de ansatte bruker maske. Det som er å si om negative ting visste noe om, det er jo Amstel da. Det er ikke Cruz Campo, men det var vi klar over. Men det som er litt merkelig med Amstel, selv om det til tider kan smake helt forferdelig hvis du kjøper det på boks, så når de bare skruer opp kolsyreblandingen litt, så får den ganske frisk og god smak. Så Amstelen her, den, det er ikke Cruz Campo, men det er ikke så gale heller. Hvordan smakte den gangen? Egentlig så smakte den veldig godt. Den smakte, de har ekstra kolsyre igjen. Så den smaker egentlig frisk så godt, altså. Det er sikkert fordi klokka 10 på 10 på sommeren. Ja. Øl 10 på 10, ja. Øl til frokost. Det er veldig koronaspesielt, det. Før i tiden het Amstel Águila her i Spania. De påstår at det er det samme, men jeg synes at Águila smakte bedre. Her er frokosten. Det er vellagret ost på en seng av tomat. Så du ser de har gnitt tomaten mot på et stykke. Og jeg har allerede 20 smak på det. Og det var meget tilfredsstillende. Men den er ikke så voldsomt skarp i smaken, denne Corrado. Det er ikke Corrado det hele tatt. Kanskje søren. Han sa det også. Det er ikke så rart det der. Det er nok om maten uten det. Du kan nesten se det at det er det, men... Søren i Corrado, kanskje. Skal vi se, jeg har smakt mye skarpere ost, men det er ikke noe å klage på. Og det smakte sakte godt nok, altså, men det kunne vært enda skarpere. Smaken er godt, men jeg sier det ikke noe rart ost, det er en søren. Jeg kjenner vel både lungemål til smale hår på Corrado-ost, og dette er ikke Corrado-ost. Ja, men... Dette er sånn med Corrado-ost. Ifølge menyen er det Corrado-ost, så det er jo det vi må forholde oss til. Nei, nei. Jo, men altså, hvis folk bestiller Corrado-ost, så må de vite at det her var Praderen til det sånn de får. Det er jo tenkt med å si, bestiller lungemål, så får vi fleskefølelsesten, for de vet at det er det de får. Det er ingen som bestiller lungemos. Man har ikke lungemos. Hva synes du om lungemos? Eller mårpøls eller finker og sånt noe. Ja, for det er jo omtrent det samme. Nei. Når man tenker på sånt, så er det best å ta seg en slurk med øl. Så skål. Corrado eller semi-corrado betyr egentlig veldig lite, for smaken var veldig bra. Why does my soul så vil jeg si at de tar smittevernet høytidlig her på Praderen. Men se! Her er det noen kunder. Altså, se hvor nær de har endt opp med å sitte meg. Altså, nå må jeg vet ikke om jeg må i karantene etter dette. Se, de har sovet mindre enn en meter ifra meg. Ja, de har flyttet bordet.
bare fordi det var sol på det, så de flyttet bordet. Jeg mener, de må bolte bordene fast, hvis vi skal kunne føle oss trygge. For det der ikke akseptabelt, ikke en plass. Dette er en lodseller fra Onse. Jeg forstår ikke at de kan selge lodder nå. Altså, hvordan i all verden gjør du det på 2 meters avstand? Det har jeg problemer med å forstå. Hvordan kan du selge lodder på 2 meters avstand?
God morgen, her er været fra Samegel. Ja, i dag blir det en grei dag. Det ligger noe slør akkurat nå, men det vil jo forsvinne etter hvert. Kommer ligge og, ja, ligger vel på en 32 plussgrader, tenker jeg, ut på dagen, og kanskje mer. Sol, 23 grader, kanskje opp om 24 på natten, det begynner på det hett. Men jeg begynner å bli vant med det også etter hvert. Ellers så kommer det bli litt grann av vind fra sør, 4-5 meter i sekund. Solen kommer til å gå ned ca. 21.19 i kveld. Og sånn var vel det. Ja. Ok, ha en riktig god fredag alle sammen, og så snakkes vi i morgen. Hei hei. Takko og Sigurd. Jeg skal ikke akkurat påstå at jeg er helt sånn i formen til å lage noe videoblogg i dag, eller kaffeblogg. Men jeg tror jeg kommer til å lage en videoblogg, fordi at det ser jeg ikke noe spesielt problem med å gjøre. Så jeg er rett og slett ikke noe særlig godt humør. Jeg er veldig sånn desillusjonerte. Dessuten så har jeg ikke klart å finne ut av redigeringen på lyd. Så det grensesnittet er bare ikke likt det som jeg har, det som blir vist i den demovideoen. Det er ikke likt mitt grensesnitt, så jeg tror det der er helt på trynet det som blir hevdet. Vi skal i hvert fall til Santa Fe. Så får dere se om det dukker opp en videoblogg på videobloggkanalen i dag. Jeg tror kanskje det gjør det, på Spania-bloggen. Dere får se hva som skjer i løpet av dagen. Langt der er vest ved Santa Fe.
dreier seg om innsikt og teknikk og om et fremtidsrettet blikk. Det var en liten gutt som gikk og gret og var så lei. Han skulle tegne Babylon, men læreren han sa nei. Han ødela hele arket, han var tufsete og dum. Men så hørte han et sus som over furukrona kom. Du skal få en dag i moro som rein og ubrukt står, med blanke ark og fargestifter til. Og der kan du rette opp at alle feil ifra i går, og da får du det så godt i moro kveld. Og hvis du ikke greier det og alt er like trist, så skal du høre susen over furua som sist. Og dra til helvete, ja dra til helvete, ja dra til helvete, ja dra til helvete. Så gikk jeg litt lenger, for jeg følte meg snål. Da traff jeg en fyr som tilbød ei nål. Han sa, det er helt gratis, du trenger ikke stål. Men jeg sa, det var snø og kaldt og glatt i 79, i hvert fall i omegn rundt Fredrikstad by. En bil skled av veien som det alltid gjør, men noe som dette har aldri hendt før. For mens redningsmannskapene jobbet på spreng med å trekke bilen på veien igjen, kom en bil med blå lys rundt svingen og sklir, med sommerdekk og med automatgir. Og redningsmannskapet stod stiv av skrekk, og klart ikke riktig å komme seg vekk. Så den svart-hvite lørja pleier en mer, og fire mann havna på sykehuset. Stakkars uniformerte sjåfør, nå måtte han inn til et lite forhør. Han var nok litt redd for lappen sin da, som han trengte for en patruller i gågata.
If you don't have any art, you're pretty much lost.